Jeg heter Olav Subrø. Jeg gjør ting og lager ting. Mm-hmm. For å spesifisere det mer, så er jeg fotograf. Det er det som er basen min, det er det jeg har jobbet med i 12 år. Jeg har skutt i rundt 16-17 år. Det er nok det jeg på en måte alltid kommer til å kalle meg, for det er det jeg føler meg som også. Selv om jeg er mer komfortabel å kalle meg artist nå. Nei, så det var jo, alt startet jo når jeg var rundt sånn 11, typ, når det var liksom Ståle og Sandbeke og Alexander Østreng, som jeg vokste opp med. Det var liksom ikke de som fikk meg inn til foto, men det var de som gjorde at jeg hadde noe konkret å ta bilder av, liksom. Og det som er liksom helt naturlig i bakken, da, er jo å ta bilder av hverandre, på en måte. Og liksom dokumentere og liksom ta bilder og filme så at vi kan se på det, men det var også det vi så opp til, da. Magasinene og filmpartsene, egentlig. Og da ville vi gjøre det selv. Og så var det bare at jeg på en måte endte opp med å ta mer bilder enn de andre. Ja, liksom eksponeringen rundt bildene mine og sånne ting, det var, begynte jo egentlig ganske tidlig, fordi jeg jobbet liksom for tacky.no, Playboard og sånne ting. Som jeg liksom fikk eksponering rundt, da. Fordi det var liksom, jeg bare, det var liksom mål å få liksom bildeserie der og sånne ting, ja. Fordi det var liksom, vi hadde jo ikke Instagram, ikke sant? Og det var liksom den sånn, første jeg hadde den type eksponeringen, da. Med liksom bildet mitt der nede og sånn. Etter jeg gjorde liksom nesten utelukkende snø, begynte man liksom å gjøre litt sånn musikkting, men det var liksom, det var Fredrik Esnald som tok meg liksom inn i hele musikkvideoverden. Begynte han å gjøre masse videoer, masse regi på videoer, og så ble jeg bare DP'en hans. Bare skjøt alle videoene hans, så gjorde back to back to back to back to back videoer. Tusen takk, ass. Det er en glede. Ja, tusen takk for i dag, ass. Jeg tror. Ja, shit. Jeg ble hittet på skytepressebilder av Kygo. This new artist from Bergen. Så endte med å fly til Bergen for å skyte han. Og det var liksom første gang jeg skjøt liksom ordentlig livebilder, egentlig ever. Og så bare turnerte jeg 6 år etter det, ikke? Strammeste buksene i dag. Jeg hadde liksom ikke noen pointer på hvordan man gjorde den, hva det liksom, turnélivet heller. Så da bare igjen bare fant man det ut, og så møtte man andre fotografer, og så fant ut litt annen liksom idealiserte pacen da. Så når jeg på en måte begynte å få nye artister etter Kygo og sånne ting da, så hadde jeg allerede liksom oppskriften på en måte. Hvordan jeg jobbet best. Og da var det liksom jævlig lett å på en måte bare chase nye artister, fordi man visste hva man hadde da. Man visste at man var god på det, og at man kunne gjøre det ordentlig og liksom levere. En som er jævlig spesielt på turné er at hvis du er med en artist over lang, lang tid, så har du på en måte, det er familien din, det er den du reiser med, du liksom, det er de du forholder deg til, det er også vennene dine og sånne ting. Det har jeg også, men jeg har liksom 9 familier da, på en måte. Det er en litt annen greie med tanke på at man, det er liksom switch of focus og switch of liksom måten man gjør ting på da, ikke sant? For alle, hver eneste artist for eksempel, har forskjellige væremåter, forskjellige requirements, eller liksom måten de er på og sånne ting, ikke sant? Det er liksom, det er et service-innstilt-yrke, så jeg stiller jo meg om, ikke sant? Jeg er meg selv, men jeg stiller meg om. Jeg husker jo ikke hvor mange tours det var, men jeg husker, altså det er jo, det var Kygo, Jeezy, Axel & Grosso, Chainsmokers, Halsey, Bieber, Party Next Door, Harry Hudson, Garrix. Så jeg liksom fløy måtte mellom hele tiden, men også var det sånn festivalene som også var det andre ting liksom oppå det igjen, men det var vel de jeg var på turné med. Ja, liksom. Nå ser jeg ikke noe.
jævlig fett at den er runner, men den er så jævlig ikke runner. Som fotograf, som du på en måte får gjennom sosiale medier og sånn, og hvertfall når du jobber med store navn og alt, så er det liksom en naturlig oppmerksomhet som kommer din vei også, da. Nå er det jo på en måte mer fotfestet på en måte hvem jeg er og hva jeg gjør, føler jeg. At det er mer layers to it, da. I og med at jeg har gjort liksom større skalaer i forskjellige ting, så blir man jo selvfølgelig mer også akseptert i de verdenene, da. At man gjør mer fetere modellgreier, fetere fotojobber, fetere whatever, liksom, så... Og da er liksom... YSL var jo liksom den store, på en måte, nå, da. Som på en måte, jeg føler at det liksom alle... Alt på en måte har ledet opp til også, da. Jeg sier ikke at det er liksom grand finale, men det er liksom en ganske heavy checkpoint å få en... Bli endorset av liksom et brand som YSL, da. Når du på en måte... For den du er her, liksom, og det du har bygd opp, da. Det har liksom vært liksom en kul checkpoint, og bare... Føle at det, liksom, det man gjør er authentic enough, da, og stort nok og fett nok til at det liksom... Brands som du også ser jævlig opp til, da, vil assosieres med deg, liksom. Basic, det blir liksom er og blir det mest personlige jeg gjør, fordi det er liksom skapt fra A til Å av meg. Det har også blitt mer situasjoner som jeg på en måte fremtreder også, liksom, som på en måte ikke eksisterer på samme måte. Det er en sånn melting pot av et prosjekt, da, som jeg liksom der jeg på en måte kan teste ut, liksom, gjøre alt av de analoge prosessene mine, og speak my mind, og vise noe jeg bare synes er dritfett, og inspirere og liksom motivere gjennom bare kunst og det visuelle, da. Jeg gjorde bildene i 14, og så gjorde jeg liksom bildene og klærne litt i 17, og nå er det liksom samme, men det er liksom addet på NFT'er, og liksom litt mer event, og så kommer liksom 3D mye mer inn, og liksom alle disse andre på en måte mediumene også, som på en måte er en del av alt jeg gjør, da. Det er liksom, jeg er ikke én ting. Samme basic, det greier ikke å bare være én ting. Det livet du lever, da, det er ikke basert på én ting. Det er alle sansene dine, alle situasjonene, alle de du har rundt deg, hva du lukter, ser, føler, hva slags bil du kjører, ikke? Det er alle disse tingene. Og det er liksom det som også blir basic. Det er derfor jeg liker å kalle det en verden, for det er faktisk en verden du på en måte skal gå inn i, da. Du skal kunne gå inn i deg, føle at du er et litt annet sted med deg selv, da. At det skal utfordre deg på et eller annet sett og vis. Det ønsker jeg, at du ikke stiller deg nøytralt til det når du går inn, liksom. Da må jeg tilbake på tegnebrettet, ja.